Morten Tomberg. Dette tungt. Blytungt? Det vel kanskje... Ja, det ja, det det tungt. Nå det sånn at altså, dette kamp, denne kampen var jo ikke noe... Altså, det, hvis det skulle vært enveikjøring, så var det enveikjøring av andre gang, og var det ikke noe valg som hele tiden. Men det hjelper også veldig lite. Jeg føler vi første halvtimen av første gang klart best. Vi har trykk på dem, vi har ball, vi har gode relasjoner, fin bevegelse, står etter med bakre fire. Skaper nok til å score mål. Og så siste kvarteret inn mot pause, så jevner det seg mer ut, og så blir det sånn. Det en litt sånn rufsete del av hele kampen, synes jeg. Så. Andre gang så det et lag på banen. Vi kjører tvert over, over Stabæk. Vi skaper spill, eller sjanser i åpent spill. Og hvordan det mulig å ikke gi oss straff i dag, det synes jeg interessant. Og så må jeg se mål imot på nytt. Vi skulle huske litt tilbake. Kanskje vi burde hatt en mann tilbake i forhold til balansespill og sånne ting. Men det føltes jævlig vondt når, når gutta ikke får noe inn. I dag vi skulle ha tre og ende med null. Det er vondt å se gutta nå, fordi de gjør en veldig god jobb. Men en ting at vi ganske sikkert skal ha til straffe. Men de aller fleste vil jo si hvordan er det mulig at Vålinga har så mye store sjanser ikke skal ha mål? Det er jo en blanding av udyktighet og noe utur, selv om utur skal være forsiktig å bruke for mye av. Men det er klart at det er snev av det inne i bildet her også. Men til slutt så går fotball på ferdigheter, og det gjelder defensivt og offensivt. Og, så vi må bare fortsette å øve. Det er ikke så veldig stor trøst at vi faktisk brøt nullen i dag og skårer et mål. Det er jo ikke noe sånn enorm trøst. Det finnes større trøst i at vi spiller Stabæk ut av sin egen hjemmebane. Det var godt å se. Det var helt annet Vålinga lag som var på banen i dag. Enn i hvert fall de to foregående kampene. Så det gir meg mer trøst. Og så er det selvfølgelig deilig å skåre mål. Akkurat nå, så ja, akkurat nå. Smerter det ganske mye forløpig til å være alt for positivt.